Hit til barnehuset i Oslo kommer barn og ungdom som har blitt utsatt for æresvold og sosial kontroll. I dette rommet følger politi og barnevern tilrettelagte avhør av barn i egne avhørsrom. Her er det avhørene gjennomføres, og så følger man avhør. Pandemien har gått utover disse barna, mener hun. Når skoler og barnehager stenger ned, som de har gjort i pandemitiden, så blir det få muligheter for barn å ha kontakt med et system på utsiden av familien. Det betyr at de gode voksne som de vanligvis kan snakke med i skoler og barnehager, de er der ikke. 49 minoritetsrådgivere jobber på utvalgte ungdomsskoler og videregående skoler over hele landet. De skal bidra til at barn og unge som utsettes for negativ sosial kontroll og æresvold får hjelp. Nå er rapporten fra fjoråret klar. Den står i pandemiens tegn. Tallet på saker har økt med over 30% fra året før. Smitteverntiltakene medførte at mange unge opplevde at kontrollen økte. At unge med kort botid og lave norskferdigheter opplevde store utfordringer med å komme i kontakt med gode hjelpere på grunn av manglende fysisk tilstedeværelse. Hun leder en enhet i Oslo som jobber med å avdekke æresvold og negativ sosial kontroll. De har eksempler på saker der pandemien kanskje utnyttes for å utøve kontroll. Det er jo tenåringsjenter som ikke får lov til å komme tilbake på skolen, selv om skolen er åpnet igjen, og hvor foreldrene argumenterer med virus og pandemi. Pandemien er langt fra over. Dette er hennes melding til regjeringen. Det viktigste er at skolene holdes åpne så langt det er mulig.